Ja, da vi samlet her på første samling i Oslo i mai, og det jo en ny sesong. Da må jeg tenke å spørre guttene da, hva ambisjonene for det nye året, og vi begynner med Petter Eliassen. Hva tror du om den neste sesong? Jeg tror det blir bra. Har du noen ambisjoner for sesongen, noen store mål? Ja, det jo målet å komme til Tour de Ski, og ja, komme på pallen i World Cup. Bra, bra mål. Så er det med en annen, Petter Northug, hva føler du nå? Nei, nå føler jeg at det første samling. Litt trøtt. Gleder meg skikkelig til å komme i gang her nå. Så ja, ambisjoner og alt kjenner jeg bare. Det sprudler og jeg bare gleder meg. Ja, det ser jo veldig sånn ut. Ja, jeg har masse energi. Sprudler av energi om dagen, så jeg gleder meg til å komme i gang med masse trening. Det ser veldig lovende ut, og vi går videre til Mr. Tord. Du har hatt legepraksis, men du ferdig nå? Ferdig. Ferdig med lege i hvert fall. Ja, og da dine ambisjoner for sesongen da. Er du godt forberedt i år? Ja, begynner å bli nå. Etter en 6 stykker i legeplasser så er formen topp, vet du. Hvordan er liksom formen til det norske folk der du var på praksis på Evje? Ja, faktisk dårligere enn meg. Og det nivået jeg på nå, det labert. Og da går vi til Leksika Storestøen i Rennemo. Du jo fortsatt ung og lovende, men målene for sesongen? Ja, nei, jeg må jo snart begynne å komme meg bort ifra at jeg er ung og lovende og prøve å komme meg opp bakken i Tour de Ski på en måte som gjør at ja, skal vi ta en gang til? han rota seg helt bort her, han skal gå Tour de Ski, han skal gå bakken der, og hva er målet for sesongen? Nei, målet er å komme først opp Tour de Ski, og det jeg skulle si i sted. Ja. Først opp bakken, det er veldig bra. Og Sjur fra Voss, ny på laget, fått seg dame og greier. Hva er målet ditt for sesongen? Nei, det vel som de fleste andre her, og gjør det bra i Tour de Ski, og ja, i de andre verdenscuprennene. Og så er det jo NM på hjemmebane, og så blir det viktig selvsagt. NM på Voss. Ja. Yes. Men du var jo, er jo junior og jente, da, Mali, eller jeg har kommet jo på seniornivå. Ingen kommentar. Du er ung.